Markedsføring. Veldig mange tenker at det reklame, og det det. Men det veldig mye mer til reklame. Og det for eksempel så kan man nevne disse P-ene, fire P-er som man ofte møter når man hører om markedsføring. Man snakker om produkt, man snakker om prisen, man snakker om påvirkning. Det jo ofte det vi kaller for kommunikasjon, eller hvordan du kommuniserer med markedet. Og så snakker man om den siste P-en, plass. Hvordan gjør du produktet eller tjenesten din tilgjengelig for kunden? Og så det selvfølgelig en av de viktigste tingene med markedsføring, det kunden og kundens behov. Og hvordan skal vi dekke kundens behov? Og der kommer jo psykologi inn. For hvordan kan dere vite hvordan dere skal rette dere mot en kunde eller en produkt, og hvordan dere skal markedsføre dere uten å vite hvordan de tenker? Så hvordan tenker egentlig en 10 år gammel gutt? Eller hvordan tenker bestefar på 65 år? Eller hvordan tenker en mor til 5 småbarn? Det må dere sette dere inn i. Det psykologi. Kjenne kundens behov.